Hei og velkommen til UiT Norges arktiske universitet sin ARK-stand. Siste ARK-undersøkelse med spørreskjema ble sendt ut til alle ansatte hos oss 12. oktober 2020. Så på nyåret i år, 2021, så ble det behov for å se etter alternative måter å gjennomføre kartleggingsmøtene på, fordi at vi ikke kunne samle så mange fysisk. Vi var flere som var veldig skeptiske til å skulle gjennomføre kartleggingsmøtet digitalt, men vi gjorde noen forsøk og skal nå fortelle dere om de erfaringene vi har gjort oss. Så vi brukte Zoom som verktøy for å gjennomføre kartleggingsmøtet, og vi synes at Zoom er et godt verktøy for å dele inn i grupper, og for å hente dem tilbake igjen fra gruppen, og for å sende ut meldinger til gruppen underveis i gruppearbeidet. To dager før kartleggingsmøtet så sendte jeg ut rapporten til de ansatte. Et digitalt kartleggingsmøte kan bli ganske så intenst, og det var derfor greit at de ansatte hadde hatt tid til å se gjennom resultatet, og kanskje gjort seg opp noen meninger og spørsmål som de kunne bringe inn i kartleggingsmøtet. Og da slipper de også å både få resultat og forholde seg til det, og presentasjonen i tillegg på samme tidspunkt. Og til presentasjonen for kartleggingsmøtet så brukte vi da den malen som NTNU har laget, og tilpasset den til oss. Og den rapporten som ligger i den presentasjonen som jeg har som eksempel her, det er jo fra en reell enhet, men jeg har anonymisert den. Også tiltaksutviklingslappene til slutt hører til samme enheten og reelle tiltak, men da tatt bort hvem det er for noen. Skal vi dele skjerm med dere, sånn at dere får se eksempel på hvordan vi har gjort det. Så agendaen settes i samråd med nærmeste leder på enheten. Og det er også leder som ønsker velkommen, og så tar man en kort gjennomgang av ARK, innhold og teori, og det er hentet fra NTNU sin mal, presenterer rapporten, og så har vi også hatt en foil da med hvordan varsle, for det kan man ikke gjenta ofte nok. Så det tok vi også med denne gangen, digitalt. Og så hadde vi en god pause før gruppearbeidet, før man hadde da en plenum intro til gruppearbeidet, drøfte resultatet og utarbeide tiltak, og til slutt en plenumsdel tilbake i Zoom. Så det jeg tenkte å vise dere, den presentasjonen trenger jeg ikke å vise. Denne delen, som, hvor vi fysisk, så er det gjerne to og tre som sitter og drodler sammen rundt de spørsmålene her. Og når det er digitalt, så tar vi dem tre stykker i gruppe i Zoom. Og da sitter de og drodler rundt samme spørsmålene, og det har fungert kjempebra. 5 minutter i breakout rooms før vi henter dem tilbake og fortsetter. Så det er resultatet. Det presenterer vi. Og der var den foilen om hvordan varsle. Det var flere bilder som ligger bak som forklarer hvordan. Og så en god pause før vi starter på innledningen til gruppearbeidet. Og da er et lite tips er jo å bruke Google Countdown som er pauseklokke, sånn at alle ser når vi skal møtes igjen. På fysisk møte så ser vi gjerne når folk begynner å trekke inn fra kaffemaskinen. Og med denne klokka da, så ser vi alle når vi skal møtes tilbake igjen. Og av og til så har jeg valgt å sette på litt jazz-taffelmusikk i bakgrunnen, som skaper litt stemning. Så den Google Countdown, det er bare rett og slett en countdown-timer som jeg setter på i 15 minutter, og starter den, trykker på F11, så dekker det hele skjermen, og da ser alle at vi møtes igjen om 15 minutter. Så den er egentlig veldig kjekk å bruke det. Og så er det jo å forklare dette med gruppearbeidet. Og når det er digitalt kartleggingsmøte,
Så har vi egentlig gjort sånn som tidligere, for vi har valgt å da slå sammen kartleggingsmøtet, altså den kvalitative delen av undersøkelsen, om vi kjenner oss igjen i resultatet, hvordan har vi det. Så tar vi det som en del 1 på gruppearbeid, og så er del 2 tiltaksutvikling. Men det vi har erfart nå når vi har hatt flere digitale kartleggingsmøter, at det er alltid behov i etterkant til å rydde i tiltakene, telle over antall stemmer og plotte det her inn i en handlingsplan. Så det skal vi komme tilbake til. Så det blir et lite møte i etterkant av kartleggingsmøtet. Og på gruppeinndelingen så er det akkurat samme som på et fysisk kartleggingsmøte. Du velger selv, eller leder velger, om det skal være tilfeldig gruppeinndeling, eller om det skal være forhåndsdefinerte grupper. Og så viser jeg hvordan Padleten ser ut. Padlet er jo et veldig intuitivt, enkelt verktøy som du må ha et abonnement i. Det koster 900 kroner per år, men veldig verdt det for å jobbe digitalt. Og i gruppearbeidet da, så er det som sagt del 1, drøfte resultatet i rapporten, og del 2 er utvikling av tiltak, og så er det plenum til slutt, hvor vi da møtes på nytt i Zoom, og de går ut av breakout roomsene og møtes i Zoom, og har en avstemming av tiltak og oppsummering. Så jeg bruker å da klippe ut denne lenken til Padlet, for det er bare en nettleserlenke som jeg limer inn i chatten i Zoom. Og så ber jeg alle sammen, før jeg deler dem ut i breakout rooms, ber alle sammen om å gå inn i Padlet for å forsikre meg at alle kommer inn før jeg sender dem ut i grupperommene. Så i chatten, lim inn lenker, be alle om å klikke på lenker og sjekke at de kommer seg inn på rett plass. Ja, så når alle er kommet inn i Padlet, så deler de inn i breakout rooms eller grupperom da, i så mange grupper som jeg trenger, og i hvor lang tid jeg tenker at de skal være ute i grupperommene. Så jeg pleide å ha 4, maks 5 i hver gruppe, og det har som regel vært tilstrekkelig med ca. 2 timer til denne delen av møtet. Da. Og i Padlet så jobber de her. Og det er et enkelt og veldig intuitivt verktøy som kan brukes på mange ulike måter, og det bidrar både til samhandling og gode digitale prosesser, er vår erfaring. Så jeg valgte å sette opp Padlet på denne måten. Og det velger man selv, både farge og hva som skal være i de ulike oppsettene og kolonnen. Så i kolonne 1 her så er det ren informasjon om gruppearbeidet og det som skal skje på denne delen av kartleggingsmøtet. Og i kolonne 2 så er den kvalitative delen av kartleggingen, altså det er her de snakker om de kjenner seg igjen i rapporten, er det noe du eventuelt ikke kjenner deg igjen i, og så videre. Så at de bruker litt tid her og har satt opp noen hjelpespørsmål som kan hjelpe dem til å komme i gang med praten hvis det går litt trått. På de første digitale møtene så hadde vi en utvelgelse av tema etter at vi hadde pratet om vi kjenner oss igjen i resultatet da. Men det opplevdes litt sånn unaturlig skille, det å skulle ha en utvelgelse av tema for deretter å snakke om tiltak, for det at vi kom veldig fort inn på tiltaksutvikling når vi snakket om tema. Så da fjernet vi den delen imellom, hvor man hadde utvelgelse av tema, og så gikk man rett på forslag til tiltak, hvor temaer også ble en naturlig del av den diskusjonen da. Og på den enkelte gruppe så skal man lage lapper da, med 1 lapp per tiltak. Og her så har jeg skrevet da om gruppearbeidet, hvor man skal diskutere og foreslå ulike tiltak som kan bidra til å henholdsvis bevare og forbedre de områdene de har valgt ut
og som de har lyst til å ha tiltak på. Og så har jeg laget eksempel på hvordan et tiltakskort kan se ut. Og ved å klikke på plusstegnet, så lager man tiltakskortene. Så hvis de da skriver bevare mandagsmøte for eksempel, og så skriver de hva, hvorfor, hvordan, og så videre. Og så fyller de ut her, og så publish. Og da har de et bevaringstiltakskort, hvor de har fylt i hva det er de ønsker å bevare, og så tar de et nytt tiltakskort, forbedre eller utvikle. Utvikle. Fellesskapsfølelsen. Kanskje det er et forbedringstiltak. Så hva skal de gjøre? Hvorfor skal de gjøre det? Hvordan skal de gjøre det? Og så videre. Publish. Så hver gruppe skal ha 4 tiltakskort til sammen. Så de her skal ha 2 til. Gruppe 1, gruppe 2, gruppe 3. Og når de sitter og skriver lapper her inne i Padlet, så ser alle som er i Padlet, ser alle sine lapper. Men de er anonymisert, sånn at man vet ikke hvilke personer som har skrevet hva i hver av gruppen. Og det er veldig lurt å minne om at de skal skrive ett kort per tiltak, ikke samle flere tiltak i samme kortet. Og det er jo fordi at man til slutt skal stemme frem det tiltaket man heier mest på. Så det er en viktig påminning. Hvis ikke, så må man bruke litt tid i etterkant på å splitte tiltakskortene opp, for eksempel. Og så jeg som fasiliterer møtet, holder et øye med at alle gruppen kommer i gang med å skrive lapper. For det kan, man kan for eksempel se at gruppe 1 og 2 og 4 og 5 har kommet godt i gang, men gruppe 3 har ikke skrevet noen lapper enda. Og da går jeg inn i den gruppa og så spør jeg om det går bra. Og som regel så har de bare hatt en veldig god prat. Og da er det greit å bli påmint at man også må få skrevet litt ned av det man snakker om. Og når tiden er ute da, altså når alle gruppen har fått skrevet 4 tiltakskort, og vi anser oss ferdig, så samler jeg alle gruppen tilbake fra breakout rooms og inn i fellesskap inne i Zoom. Og alle har fortsatt da oppe Padlet, sånn at alle ser alle sine tiltakskort, og hver gruppe presenterer da sine tiltakskort. Og da vil Padlet se sånn ut. Og det her er jo da de tiltakskortene som ble utarbeidet av de gruppen som var i det her møtet, som jeg bruker som eksempel nå. Så alle 5 gruppen har laget tiltakskort, og de presenterer sine, hver gruppe presenterer i fellesskap sine tiltakskort. Og samtidig så kan man stille spørsmål muntlig, eller kommentere ved å legge inn en kommentar til tiltakskortet underveis. Og når alle gruppene har presentert, så bruker vi 5 minutter på å lese over alle tiltakene som er kommet opp og som har vært presentert. Og så får alle beskjed om å fordele 4 hjerter på de tiltakene man heier mest på eller liker best, og som man ønsker skal inn i en handlingsplan for enheten. Og det de gjør da, det er at de ser igjennom alle tiltakskortene, og så setter de et hjerte da på de tiltakene de liker best. De får fordele 4 hjerter. Jeg liker den. Sånn. Og den. Ja. Så der har jeg fordelt 4 hjerter. Og når alle har gjort det, så vil det jo stå igjen med noen tiltakskort som har for eksempel fått 9 stemmer eller hjerter. Noen tiltakskort har kanskje fått 13 stemmer eller hjerter når alle har stemt. Og noen har fått 0, og noen har fått 2. Så da har vi på en måte stemt frem
et sett med tiltak. Men det vi ser, det er jo at det, etterpå så vil det kreve en liten ryddejobb. Fordi at det er noen tiltak som ligner på hverandre mellom gruppen. Kanskje må de slå sammen, og da må også stemmene slå sammen. Og det som er kjekt da med Padlet, det er jo at man kan eksportere hele Padleten til Excel regneark, og da er det veldig lett å sortere og også lage ekstra kolonner hvor du skriver antall stemmer som er kommet på et tiltak, for eksempel. Og når man har ryddet i tiltakene, så har jeg god erfaring med å ta det opp i et fellesmøte på enheten i etterkant, hvor man i lag da plotter det inn i handlingsplanen, hvor man også blir enige om hvem som er ansvarlig og bidragsytere og sånn på de ulike tiltakene. I siste kolonne i Padleten så har jeg satt opp en kolonne som heter Annet. Og det er jo greit å ha, fordi at det kan være ting som ansatte brenner inne med, eller som de har tenkt at ja, på arkmøtet skal jeg ta opp det og det. Så kan de bare skrive inn det her. Ja, når vi da skal plotte inn tiltakene i en handlingsplan, så har vi da brukt den malen som ser sånn her ut. Nei, skal vi se der. Og da lager vi ett tiltakskort per tiltak. Og i tiltakskortet så står det hvem som er ansvarlig, hvem som skal bidra inn, ønsker eller forventer effekt, tiltaksbeskrivelse og en frist for når man tenker at det skal være ferdig implementert. Det trenger ikke å være leder som står ansvarlig for alle tiltakene på enheten. Det kan gjerne fordeles på flere, sånn at det blir mindre sårbart, og at man sikrer at det blir gjennomført. For de her tiltakene har man jo kommet frem til i fellesskap da. Så denne måten å gjennomføre digitalt kartleggingsmøte har fungert overraskende bra. Alle stiller på likt uansett hvor du jobber i landsdelen, og man får mange gode samtaler i grupperommene ved hjelp av Padlet. Vi har altså veldig god erfaring med å gjennomføre kartlegget i ark digitalt, og kom gjerne og spør oss om det er noe du lurer på. Takk for oss.